Velkommen til Norsk Teknisk Vitenskapsakademi og podcastserien om digitalisering og bærekraft. Jeg heter Arne Krokan, og gjesten i dag Christian Kløkner, som har skrevet en av de fine artiklene i Akademiets nye bok om bærekraft og digitalisering. Christian professor i sosialpsykologi ved NTNU, og han forsker på hvordan vi mennesker forholder oss til klimaendringer, og spesielt på ulike tiltak som har som mål å få oss til å endre atferd. Velkommen til podcasten, Christian. Var det en grei introduksjon, eller? Ja, takk for invitasjonen, og introduksjonen var grei den, ja. Altså, jeg forsker på flere ting enn bare klima, men generelt på hvordan folk forholder seg til miljøspørsmål. Altså, hvordan de tar beslutninger, hvordan de blir påvirket av miljøproblemer. Og hvordan man forholder seg til vanskelige ting i livet, vil jeg si. Ja, altså det er jo vanskelige ting. Altså klimasaken er jo en av de vanskeligste sakene vi må fikse. Mm. Og den boka her tar jo opp ulike sider av fenomenet bærekraft, og vi ser spesielt på hvilken grad digitalisering og digital transformasjon kan bidra til mer bærekraftige løsninger. Og da snakker vi om bærekraft også i videre forstand enn klima og tap av naturmangfold. Og du har sammen med Isabel Richter da, som jobber med miljøpsykologi ved NTNU, så har du skrevet en artikkel med den prosaiske titlen «Hvordan skal vi leve våre liv?». Og jeg har lyst til å sitere litt fra ingressen til den artikkelen, for der står det at «For å oppnå en bærekraftig framtid er det ikke nok å stole på teknologiske framskritt og dristig politikk. Det kreves også betydelige endringer i folks livsstil og atferd. Vi tar beslutninger hver dag om å forstå disse beslutningene i lys av konkurrerende mål, for eksempel å beskytte miljøet, versus å leve et behagelig liv. Og da tenker jeg litt som Ole Brom, Christian. Han sa jo ja takk da han ble spurt om han ville ha melk eller honning. Kan vi ikke ha det behagelig og verne natur samtidig da? Ja, da må vi kanskje skille litt mellom kort og lang frist. Altså, på kort frist tror jeg at vi må endre ting fort, og det vil føre til at noen ting blir litt mindre behagelige enn vi har det akkurat nå. Men samtidig er jo den omstillingen vi må gjennom, den fører til en annen type liv, vil jeg anta, og det er ikke gitt at det er mindre behagelig. Altså hvis vi er ikke så ofte på jobbreise, hvis vi generelt forbruker litt mindre, betyr det jo ikke at vi har det dårligere, men vi må omstille også hvordan vi tenker rundt ting. Mm. Altså, jeg tror at mange kommer til å oppleve det som ubehagelig på kort sikt, men på lang sikt kan det da bli vinn-vinn. Mm. Jeg så en reportasje fra videregående skole i Kristiansand, hvor elever ble spurt hva de gjorde for å bidra til bærekraftig løsning, og da var det en jente som sa det at hun dusja en halvtime hver morgen og hadde som mål at hun skulle komme ned til under 20 minutter. Morene skreide det på to, men de trodde ikke at det kom. Er det noe sånt vi snakker om? Ja, altså det er jo et veldig konkret eksempel det, og altså det er nesten stereotypi, men ikke helt usant at ungdom dusjer lenge. Og dusjing bruker jo en del energi, så det å korte ned en tredjedel vil hjelpe allerede, men enda nærmere to minutter hadde vært enda bedre. Ja. Og hva med klesskapet? Det er også en viktig sak. Altså vi har et stort økende forbruk av klær. Og det som er litt interessant er at det har jo kommet mange nye tilbud med brukt klær og sånn bytteklær, opplegg og butikker og sånt. Men akkurat nå kommer det stort sett på toppen av det vi kjøper. Altså, vi må få det til at det erstatter det vi kjøper. Mm. Så det å få ned forbruk av klær er helt sikkert også noe som er viktig i fremtiden. Men det om vi har mobiltelefon to år lenger, vi dusjer litt kortere, vi kjøper litt færre klær, trenger det å gå utover opplevd livskvalitet? Nei, jeg tror egentlig ikke det. Altså, vi har jo vært gjennom 3 år med pandemi nå, og har opplevd hvordan det er å ha en annerledes hverdag. Og ganske mange av oss har vel også erfart at det kan være hyggelig å gjøre litt mindre, og
bruke litt mindre, ha litt mindre stress. Så det at vi, altså den kjøps- og forbrukskulturen vi har, den er som den er nå, men det er ikke gitt at det er det vi egentlig ønsker oss. Mm. Altså, hvis vi får det til å omstille det til mindre forbruk, så kan det være, altså jeg er overbevist om at det kan bli et godt liv det også. Mm. Og det er jo mange som prøver og som forteller at det er ganske befriende og ikke må kjøpe så mye. Mm. Så det er en psykologisk effekt av det altså. Men la oss gå tilbake til det der med klima, fordi et 30 år så har vi greid å senke CO2-utslippene i Norge med under 5%, og så har man vedtatt politiske mål at vi skal opp på 55% innen 2030 sammenlignet med 1990. Og noen har jo da funnet ut at hvis vi skal få til det, så må vi herfra og ut, så må omstillingstakten være 4 ganger så rask som den noen gang har vært hittil, inkludert pandemiperioden. Og det tenker jeg kan by på utfordringer. Og så i tillegg så handler det om komplekse utfordringer, som det er vanskelig også for forskere å forstå rekkevidden av, og forskere er uenige om hva som er de beste tingene her. Og da tenker jeg, du er jo psykolog som jobber med å forstå endring og hva er det psykologiske spillet her, så det er fristende å spørre om vi er kognitivt utrustet til å ta inn over oss hva det vil kreve å redde planeten. Det er vel det til syvende og sist handler om, altså slags. Ja. Altså, det er et veldig godt spørsmål, fordi som du sier, tempo i omstilling må jo opp betydelig, og det som ikke har så mye effekt på våre liv, det har vi allerede gjort. Eller er vi i gang med å gjøre, så det som gjenstår nå for å oppnå 55% reduksjon, det er mye mer inngripende ting enn det vi har gjort så langt. Og akkurat nå er vi i en situasjon hvor de forskjellige aktørene i samfunnet sitter på gjerdet. Altså, det er industrien som sier ja, vi vil, men forbrukerne vil ikke. Eller politikerne sier, ja, vi vil egentlig, men da blir vi ikke gjenvalgt. Og så sier befolkningen, ja, egentlig vil vi, men hvis de ikke gjør noe, så kan det ikke være så ille. Så vi er i en situasjon hvor noen må starte å hoppe, på en måte. Hoppe ned i gjerdet. Og altså, klimaendring er en utfordring som er så komplisert, og så stort at det er vanskelig å begripe det med den hjernen vi har. Altså, vi er utstyrt for å løse hverdagsproblemet, og det er vi veldig gode til. Men det å forstå hvordan klimasystemet fungerer, hvorfor mine små ting som jeg gjør her skal ha noe å gjøre med klimaendring et annet sted i jorden, det gjør det veldig vanskelig å forholde oss til det. Altså, jeg tror vi kommer ikke rundt at det også blir inngripende politiske tiltak, men jeg er også veldig overbevist om at vi må få til en slags samfunnsforhandling, hvor vi sier at det her er problemet, og det her er de enkelte aktørene villige til å bidra, og så må vi få opp tempo. Og vi ser fra andre land hvor de har sånne medborgerpaneler at de kommer med ganske drastiske beslutninger. Altså det er ikke befolkning som er tregest, tror jeg, i den omstillingen. Betyr det at det er politikere? Jeg tror at politikere undervurderer viljen til å endre noe. Altså, det du hører er jo de som protesterer høyest, det er ikke de som støtter tiltak. Altså, jeg tror også at det er politisk vilje der også, men alle er avventende. Ja, og så har vi jo en labb nede i honningkrukka, da, for å bruke Ole Brom-terminologi. Mm. Vi har jo sykt mye penger som kommer fra dette som vi skal ha mindre av, og det er veldig... Ja. Det må være veldig lite fristende å skru av den pengestrømmen der hvis du er politiker, og vi vet at vi kommer til å være i en situasjon hvor det er færre til å jobbe, flere pensjonister, flere eldre syke, samtidig som oljeinntektene minker, ikke sant? Så vi kommer til å bli stilt over for store utfordringer.
Men jeg, du er jo psykolog, så jeg tenker at dette psykologiske aspektet her, handler dette om også at hvis jeg gjør en del ting, så ser jeg på en måte ikke effekten av det. Ikke sant? Altså, jeg la være å reise på krus, jeg la være å kjøre bil, ikke sant? Jeg ser jo ikke noen effekt av det selv. Ja, altså det er jo en av utfordringene med klimasaken, at det du gjør som en person, det ser du ikke noen effekt av, fordi de klimagassutslippene som du gjør nå, de har en effekt om kanskje 30, 40, 50 år, og det vi har nå, det er noe som folk gjorde for 50 år siden. Så det gjør det supervanskelig, fordi det vi gjør, det har en samlet effekt, og den samlete effekten, den er om noen år, om noen 10 år, den er andre steder i verden, og det er supervanskelig å forholde seg til noe sånt. Mm. Altså hvis du, for å bruke et eksempel fra helse, altså hvis du får en diagnose at du må redusere vekt, ellers får du dårlig helse, så er det noe som du opplever på kroppen, du opplever på kroppen din. Mens klimasaken er veldig abstrakt. Det er vanskelig å forholde seg til det. Mm. Og da har dere laget en modell da, som forsøker også å hjelpe oss til å analysere det, og første del av den modellen handler om å forsøke å forstå hva problemet er. Forstår vi ikke hva problemet er på klimasiden? Ja, abstrakt skjønner vi det, men når vi begynner å bryte det ned til det helt konkrete, så sliter vi å koble enkelte beslutninger vi tar til klimasaken. Og så er det jo også at vi som enkelte mennesker har jo ikke ansvar alene for å løse det her. Altså det er et større system som må løse det. Men altså, som vi er inne på i artikkelen, så er det et problem som er såpass stort og abstrakt og komplisert og ikke lineært. Altså det er effekter inni deg hvor du ikke vet når vippepunkten kommer, og så skjer det ingenting på lang tid, og så plutselig endrer ting seg veldig fort. Så sånne type problemer er vanskelig å skjønne, og så har vi prøvd å jobbe med å bryte det ned til noe som folk faktisk kan forholde seg til, altså få opp sånne helt konkrete eksempler på hvordan klimaendringer utspiller seg i nabolaget. Altså hvordan legger du merke til klimaendringer i hvordan for eksempel planter rundt deg endrer seg, hvordan snøforhold endrer seg, hvordan nedbør endrer seg. Det er ting som folk begynner å skjønne nå, at ja, det er ikke bare noe som skjer i Asia eller i andre deler av Europa, det skjer også her. Vi ser at ekstrem vær blir oftere og heftigere, og det er en kobling til klimaendringer, og det er noe som skjer foran døra til nordmenn også. Men også der er jo et problem at alt disse tegnene på klimaendringer, det er ting som vi er vant med i tusenvis av år. Altså det har vært flom før. Det har vært Vart større flommer enn hans til og med. Det var Storofsen på 1800-tallet som jo overgikk dette her. Men jeg tenker, er det litt sånn at vi er jo bare en promille av jordas befolkning, og en ting er liksom hva 5 millioner nordmenn gjør, men det er liksom forstad til en stor kinesisk by, om dem endrer adferd, og har det noe med liksom, det å forstå størrelsesforhold å gjøre, det at vi ikke er flinkere da, til å gjøre de tingene som trengs? Det brukes i hvert fall som en unnskyldning, ja. At vi er så få som bor i Norge, at det gjør ikke noe forskjell om USA og Kina og India fortsetter som de gjør. Men på den andre siden er jo Norge et av landene i verden som har egentlig best forutsetning for å prøve nye ting, for å omstille samfunnet med for eksempel oljefondet i bakgrunnen. Altså, vi kan få ting til å fungere i Norge, og kanskje prøve ut ting som da andre land kan gjøre etterpå. Mm. Og vi gjør det jo. Altså, når man ser på elektromobilitet, så er jo Norge helt verdensledende. Ja. Selv om antall elbiler i Norge kanskje ikke endrer verden så veldig mye, så har det å
å satse på den teknologien endret hele markedet, også utenfor Norges grenser. Ja. Så det er det første leddet handler om å forstå problemet. Det andre trinnene i den analysemodellen, det handler om å forstå hvilke drivkrefter, hva som driver det, og hva barrierene. Og det omfatter jo verdier, normer, holdninger og hva slags faktisk kunnskap man har om fenomenet da. Hva er det som virker når det kommer til å endre adferd? Altså, hva er den viktigste tingen å legge vekt på da? Altså, det er jo også en av utfordringene at det ikke går an å peke ut én ting som er viktig for å endre det. Og det er veldig forskjellig fra person til person hva som virker. Altså, vi vet at mange beslutninger vi tar, dem tar vi liksom på autopilot. Altså, dem tar vi helt automatiske, og da må vi komme ut av det vi kaller en vane i psykologi. Altså, en vane er da noe hvor du ikke tenker over ting, så du bare gjør det som du har gjort før. Og vi trenger enten mye viljestyrke for å gjøre det, eller vi trenger en endring i hverdagen som gjør det lettere å prøve ut nye ting. For eksempel hvis vi flytter til et nytt sted, så er det lettere å opparbeide seg gode transportvaner. Det er mye vanskeligere hvis du bor fortsatt samme sted. Så det er en ting som vi vet fungerer bra. Altså hvis vi når ut til folk som er i en sånn omstillingsprosess uansett, så klarer de bedre å opparbeide seg gode vaner, gode nye vaner. Andre reagerer veldig positivt på å gjøre ting sammen med andre. Altså da kommer du jo ut av den, ja, det jeg bidrar som en person, det gjør kanskje ikke så veldig mye. Men hvis du gjør det sammen med andre, så blir det mer og mer synlig det du får til. Og så kan du bekrefte hverandre, og du kan få også til og med en god følelse ut av å gjøre ting sammen med andre. Altså hele den sosiale delen av klimatiltak, den virker veldig godt på mange mennesker, ikke alle. Så er det noen som reagerer veldig positivt på å få helt konkrete tips hva de kan gjøre. Altså, det mangler ikke så mye kunnskap om hva problemet er, men det mangler fortsatt kunnskap om hva kan jeg gjøre? Hva er det som virkelig gjør en forskjell i de små ting jeg kan gjøre? Og komme med helt konkrete tips, det har vi nå nylig testet ut igjen i en stor studie i Viken fylkeskommune, hvor vi ga strømspartips til 1000 husholdninger, og de klarte å redusere strømforbruket i vinteren med altså en gjennomsnittlig 300 kWh per 4 personer, familie per måned. Ja, men vi har noen ting som det er vanskelig å få til, for eksempel å kaste folk matavfall i restavfall, ikke sant? Vi treffer å bli mer sirkulære, så må vi bli flinkere til å sortere ved kildene. Hvordan skal du få folk til å sortere matavfallet sitt og gjøre alt det der? Det er litt lettere å bare hive all samme haugen, ikke sant? Hvordan skal vi få folk til faktisk å gjøre det? Ja, altså det er jo forskjellige ting som spiller inn deg, men når du snakker om avfallssortering, så er jo å gjøre det så lettvint som mulig, noe som virker ganske bra. Nå har vi i fjor sommer fått egen søppeldunker for matavfall i Trondheim, pluss altså alle husholdninger fikk da en sånn liten boks hvor vi skal samle matavfall i en spesiell pose på kjøkkenet. Og det å gjøre det såpass lettvint, det tror jeg fungerer ganske bra. Altså da, om du da hiver matavfall inn i den ene beholderen eller i den andre, det gjør ikke så stor forskjell. Men hvis det må ordne det selv, og hvis det må finne ut hvordan man gjør det, og hvis man må da, altså matavfall, da fungerer det ikke bra, men før var det sånn at du måtte med glass og metall et sted til en samlingspunkt, og det allerede var mer tungvint, og da var det mindre resirkuleringskvoter på det. Så det er den ene veien, gjør det lett å gjøre tiltak da. Men så tenker jeg at, ok, altså, det må jo ha med holdninger å gjøre dette her også, fordi at du kan vite at det ikke er bra å fortsette på den måten vi gjør, men det er jo lett å liksom tenke at, ja, men det er jo så mange andre som ikke gjør dette her, så hvorfor skal jeg gjøre det da? Og da tenker jeg, da har det med holdning å gjøre også. Hvor lett er det å endre folks holdninger?
Altså det du beskriver, at ja, det er jo så mange andre som ikke gjør, det er egentlig ikke holdninger i min verden, det er sosiale normer. Altså det som andre gjør, det tar vi som, altså vi tolker det som andre gjør rundt oss, tolker det som den normalen. Og hvis andre ikke gjør det, så gjør vi det ikke selv. Hvis ikke vi har veldig sterke verdier eller holdninger som sier at vi burde likevel. Men holdninger, og endre holdninger, er mulig. Det er ikke så vanskelig egentlig å endre holdninger, men det vi også vet fra forskning er at det er ikke nok å endre holdninger. Altså, jeg tror ikke det er mulig å finne mange mennesker ut der på gata som sier at det er bra å kaste mat, men samtidig gjør mange av oss det likevel. Så det står ikke på holdninger her når du snakker om matavfall, det står på andre ting. Men holdningsendring, det kan du enten få til med holdningskampanjer eller også med sosial påvirkning. Altså når du etter hvert ser at flere og flere gjør en ting, så gjør de kanskje også det. Og så er jo en morsom ting som vi vet fra psykologien, at når du først gjør noe, så endrer du holdninger også etterpå. Altså du kan gå begge veier. Du kan enten endre holdninger for å endre adferd, eller endre adferd og så følge holdninger etter. Ja, da er vi inne på kognitiv dissonans, ja. Etter det. Ja. Ja, det er jo et kjent fenomen. Men jeg kommer til å tenke på gamle saler John Kotter, som jo er en sånn guru innenfor endringsledelse. Mm. Han hadde liksom 8 punkter som du må forholde deg til, eller som var viktig i endringsledelse. Men det første handler om a sense of urgency, altså at du føler at det brenner litt. Men denne klimautviklingen, ikke sant, det går jo litt sakte oppover. Det kommer en storm av og til, og litt tørke, og litt mer regn på vinteren, og litt færre skidager og sånne ting. Men er det egentlig sånn a sense of urgency? Fordi man har jo liksom sagt dette her i 40 år, ja. Og er forskjellen så veldig stor på de 40 årene egentlig? Ja, altså, det går i bølger. Altså, vi ser at problembevissthet, den er veldig høy i perioder. Gjerne når en ny IPCC-rapport kommer, og når det er mye i media, så er det, eller når det er et ekstremvær som rammer folk man identifiserer seg med, da er det også gjerne høyt opp i mediet, og da blir det et viktig fenomen eller et viktig problem. Og så har vi sett at Fridays for Future har fått det på agendaen i en lengre periode, og da var det veldig høyt opp på lista til mange, men så kom pandemien, og etterpå kom Ukraina-krigen, og nå har vi enda en som trekker den sense of urgency ned som klimasaken har, og den er jo mindre akutt på en måte. Altså, som du sa, den har jo vært med oss i 40 år, og sånn, det haster mer og mer, men det litt som jeg vet ikke engang om det er biologisk sant, men det er jo den fortellingen at hvis du koker frosker sakte, så merker de ikke det. Og litt sånn er jo det vi gjør også med oss selv. Altså vi har den saken, og vi er egentlig abstrakt sett overbevist om at den er viktig, og så kommer det andre akutte ting som trekker ned, og så må vi fikse det først, og så kommer klimaet opp igjen. Mm. Ja. Og da er vi kanskje over på det tredje stadiet i denne modellen der, som handler om tiltak og atferdsendring. Mm. Og der er jo, der har det jo skissert noen stadier i det, altså hvorfor må jeg gjøre noe, hva må jeg gjøre, hvordan kan jeg gjøre det? Men vi har vel også sett det at hvis vi ikke greier å appellere til et eller annet emosjonelt, så er det vanskelig å skape endringer. Er det riktig forstått? Ja, altså emosjoner er jo viktig, særlig i den første fasen av den modellen som du var inn på. Altså, for at vi skal kunne skjønne at det er et problem og at vi må gjøre noe, så må vi få en emosjonell reaksjon. Og den, altså i beste fall, er det både en
positiv og en negativ emosjonell reaktion. Altså vi får negative emotioner ut ifra at vi ser at noe vi gjør, gjør en skade på noe vi setter pris på, altså naturen eller, eller levevilkår til andre mennesker eller noe sånt. Altså det, det føles dårlig at vi ser, at vi oppdager at det vi gjør, det gjør noe dårlig med naturen, med klima, med andre mennesker. Men samtidig trenger vi også den positive drivkraften som kommer ut av at vi forestiller oss at vi klarer å løse det. Altså hvis vi klarer å se at vi kan få det til, så vil vi forvente at det kommer til å føles bra, at vi har gjort det. Og hvis du får begge dele, så er det en veldig god drivkraft for å prøve en endring. Mm. Vi gjør jo endringen, og så føler vi at vi har blitt flinke, men vi ser jo ikke noen effekt av det. Hva tenker du om det? Ja, altså, en ting som vi gjerne sier er at det er viktig å gjøre ting synlig, altså å gjøre synlig hva du får til, og da er det kanskje også hvis du har sånn felles klimaaksjoner, at, du, at noen regner ut hvor mye har det her spart av CO2, og gjør det virkelig en forskjell? Altså, det er jo vanskelig, altså, CO2 ser man ikke, og du ser ikke direkte effekten av det de gjør. Altså, temperaturen kommer til å øke, selv om vi slutter å ha CO2-emisjoner nå. Men det å synliggjøre effekten av det vi gjør, særlig når vi gjør, gjør ting sammen med andre, det kan være en oppskrift for å få opp den mestringsfølelsen som vi kanskje mangler. Men vi har jo partier som er spesifikt rettet mot miljø, grønne skift, ikke sant? Mm. Og så er det jo veldig mange partier som ikke vil samarbeide med dem. Så hvordan skal vi greie å skape dette sosiale fellesskapet da, som forsterker de positive opplevelsene, for jeg har jo inntrykk av at natursiden, naturvernsiden, kanskje ikke står så sterkt som den gjorde for noen år siden, ikke sant? Du husker økofilosofien med Arne Næss og Fremtiden i våre hender med Erik Damman, ikke sant? Hvor ble de av? Og de burde jo vært sterkere enn noen gang, men ja. Det er jo borte. Ja, det er noe med det. Jeg er også litt skremt av at miljøsaken står egentlig ganske dårlig for tida. Altså det er mange andre temaer som er vurdert viktigere. Og jeg tror det har delvis å gjøre med at nå må tiltakene bli mer og mer konkrete og mer inngripende. Altså det, sånn lavt hengende frukter, dem har vi tatt. Ja. Nå må vi inn på ting som gjør vondt, og hvor vi også må bestemme oss for hvordan håndterer vi at noen ikke har samme jobb i fremtiden? Hvordan håndterer vi at vi kanskje har mindre kjøpekraft? Sånne ting. Og det blir spørsmål hvor det da er vanskeligere å fremme det politisk. Altså, jeg ser jo det. Og jeg ser at det er i flere land rundt omkring hvor miljøpartiene sliter mer enn de har gjort for noen år. Altså, Tyskland for eksempel, de grønne var jo veldig sterke for noen år siden, og sliter med nå. De er fortsatt mye sterkere enn de er i Norge, men det er også en endring der. Ja. Altså, Greta Thunberg målbart jo veldig mye av det som var ganske mange unge menneskers frykt for hvordan dette går. Og så tenker jeg, er angst en bedre endringsdriver enn logiske analyser? Altså, er det sånn at hvis du er redd for at dette går til helvete, for å si det rett ut, er det en viktigere faktor for å skape endring? Og vil det da være en fornuftig samfunnsstrategi å bidra til å skape den angsten? Angst har flere komponenter. Altså på den ene siden er frykt eller angst noe som er veldig motiverende. Altså, men bare hvis vi også har en strategi for hva vi skal gjøre, og hvis vi tror at den strategien er effektiv. Altså hvis vi klarer å kombinere at
vi tar det her virkelig på alvor, og vi frykter en fremtid hvor vi ikke har klart å kontrollere klimaendring, og samtidig har en strategi som vi har tro på, og som også gir muligheter til de enkelte, så har den frykten en plass i kommunikasjon. Men den kan også være veldig lammende, og vi ser nå at den generasjonen som, altså den Greta Thunberg-generasjonen, den er litt i en, altså det ser ut som, som noen av dem gir bare opp nå. Altså de engasjerer seg ikke lenger i saken, de aksepterer at det her kommer ikke til å gå bra, vi kommer ikke til å løse det her, og vi trekker oss inn på det privat, altså på våre ting, og vi har også intervjuet noen klimaaktivister, eller tidligere klimaaktivister i et forskningsprosjekt, og mange av dem sliter, også psykisk, og klimaforskere sliter, og det er flere og flere som mister troen på at vi faktisk klarer til å håndtere det. Og det er en ganske farlig utvikling. Og faller vi da tilbake til sånne enkle psykologiske mekanismer som gjør at vi da endrer troen på om dette faktisk er menneskeskapt eller ikke? Kanskje ikke det, men vi kommer i hvert fall, altså for å leve med at vi har et problem som vi egentlig tror er veldig viktig og alvorlig, men vi klarer samtidig ikke å løse det. Altså det er jo vanskelig å holde ut. Da må vi finne en måte å håndtere det, og en måte kan jo være å redusere alvorlighetsgraden på problemet og si, ok, greit. Kanskje på min levetid blir det ikke så alvorlig likevel, eller kanskje noen går over til å si at nei, men kanskje er det ikke et problem i det hele tatt, men det er jo ganske vanskelig å ta den posisjonen. Da kan vi lage, dyrke druer og lage vin i Norge. Ja da. Men du, siste spørsmålet er, jeg har hørt at Norge har nesten dobbelt så mange klimaskeptikere som en del andre land vi liker å sammenligne oss med. Ikke er vi spesielt religiøse, og vi liker å tenke på oss selv som kunnskapsrike og mennesker som søker å forstå en situasjon. Hva er den logiske forklaringen på dette da? Norge er et land som lever av olje og gass. Så man ser den tendensen i mange land som har fossile brensle som inntektskilde, at da er klimaskepsisen høyere. Altså det har jo med din identitet å gjøre når du jobber i industrien der, at du må forsvare det også for deg selv. Og en måte å gjøre det på er å redusere alvorlighet, eller ikke tro på klimaendringer i hele tatt. Da er vi tilbake til rasjonalisering og kognitiv dissonans da. Ja, det er jo det. Tusen takk, Kristian. Jeg vet ikke om verden ble veldig mye klokere på hva vi bør gjøre her, men jeg sier som en kollega meg sa, fremtiden står foran oss som en mur av muligheter. Ja, det gjør den. Takk for praten. Takk.